Det så nå litt grått og trist ut da. Jeg trodde det var meldt sol i dag, jeg. Ja, det er vist bare jeg som står for tidlig opp. Og det blir vist en fin dag i dag også, ja. Nå har jeg meldt 2-3 graders varme, det er jo nydelig. De derne skyene der, de kommer til å forsvinne. Det er bare sånn som jeg liker litt om natten av og til. Nei, det blir en fin dag i Merida. Skal vi se hva vær i Strømmen og i Santa Fe? Ja, god morgen alle sammen. Her er været fra Strømmen. Ja, i dag blir det sånn halvskyet. Solen kommer til å titte frem sånn av og til. Temperaturen kommer til å ligge rundt 16 grader, og natttemperaturen heter det vel. Den har jo gått ned til rundt 8, så den har gått ned dessverre. Vinden kommer til å ligge på rundt 10 meter i sekund. Det kommer ikke noe regn i dag, men allikevel. Vi merker det går mot høst og vinter. Ha en riktig god dag alle sammen. Godt folk, det er allerede alt for varmt til å være ute, så jeg skal bare vise noen fine høstblomster som jeg får. Og så, jeg ser der en sky som driver bygget seg opp over oss her, så kanskje... Liksom den veien er blå himmel, blå himmel, blå himmel. Da kan du bare ta hele runden. Men jeg kan se at trærne begynner å skifte litt farge. Men som sagt, altså, det er for varmt til å være ute i solen fremdeles. Så jeg sier bare god høst herfra. Ja, det er mye galskap du skal høre. Jeg hører på nyhetene nå at der i Stavanger skal bygges en sykkelstamvei mellom Stavanger og Sandnes for å få folk til å bruke mer sykkel i stedet for bil. Har disse menneskene noen gang bodd i Stavanger? Vet de hvordan været er i Stavanger? Vet de hvor få dager i løpet av et år det går an å bruke sykkel i Stavanger? Dette er jo galne mennesker som vedtar. I Stavanger er det regn. Stavanger er en regnværsby, kommer på annen plass etter Bergen. Stavanger er Vestlandets hovedstad, men Bergen er enda verre på regn, men Stavanger er på god nummer to. Og så vil de ha sykkelstamvei til 1,3 milliarder kroner. Det er galskap. Det er ren og skjer galskap. Ja, ta en potet. Stek dem og kok dem og spis gjerne skalle. Men ta en potet. Er du litt lei deg? Litt trist og litt trett? Har du forspist deg på søtt eller fett? Så, ta en potet. Ta gjerne 4-8 til alle. Ja, ta en potet. Stek dem og kok dem og spis gjerne skalle, men ta en potet. Hvis du vil vokse, hvis det er ditt mål, og
bli en kjempe med armer av stål. Så ta en potet, ta gjerne fire, ta åtte, ta alle. Ja, ta en potet, stek dem og kok dem og spis gjerne skalle, men ta en potet. Skal du ha selskap, da gir du hver gjest bare poteter, for da blir det fest. Så ta en potet, ta gjerne fire, ta åtte, ta alle. Ja, ta en potet, stek dem og kok dem og spis gjerne skalle, men ta en potet. Ta åtte, ta alle. Ja, ta en potet, potet, potet. Stek dem og kok dem og spis gjerne skalle, men ta en potet.